Jeg venter litt. Da gikk starten for 12 minutter sammenhengende løping. Så får vi bare se da. Så da gjør vi det. Ja, det gjør hva de vil. I don't care. Ja da! Vi kommer til å komme en sånn bølge mot deg, Morten. Så må vi sende tilbake igjen den der vi peiler, ikke sant? Ja, vi er videre. Ja, så er det.
trening. Ja, det var bare prologen. Så nå kommer faktisk lyden av trening. Vær så god.